I don't wanna be anything other than what I've been trying to be lately. All I have to do is see me when I have peace of mind. I try to look around, who's gonna what I gotta do for who I'm supposed to be. I don't wanna be anything other than me. Til avsnittet, alle sammen. I dag skal vi snakke om vennskap. Så ja, følg med. Dette her kan bli en veldig, veldig viktig videoblogg fra meg. Ja. Ja, vi skal snakke om vennskap i dag. Eller kveld, da. Og vennskap for meg, det er i hvert fall at du kan stole på en. Du kan snakke med en om alt. Du kan være åpen og si hemmeligheter til en. Og... ja, den støtter deg gjennom veldig masse ting som du opplever, da. Sånn som for meg, jeg er ikke alle som kan stole på meg. Men, altså, jeg tror ikke alle kan stole på deg, liksom. Så, egentlig så er det jo 50-50 på alle mennesker. Kan du stole på meg? Ja, jeg kan stole på deg. men i hvert fall, jeg har en, eller jeg skal si meg da, men jeg vet hvertfall om personer som har veninner, som man ikke kan stole på. Og det er jo ikke hyggelig for den personen å ha en venninne som man ikke kan stole på. Men, jo, i hvert fall, hvis du skal være en venn, så kan du ikke for eksempel kjøpe gaver sånn. Da er du jo ikke en ekte venn. En ekte venn er, ja, en du kan stole på, som jeg sa i sted, da. Og de tingene. Og hvis du er en ekte venn, så kan jo du egentlig bare kommentere navnet til vennen din nede på denne siden her. Så, hvis vennen din har blogg, så skal jeg gå og skrive til den at du faktisk har kommentert at den vennen er noen, er den beste vennen din, eller hva som. Bare husk å legge til linken og navnet til vennen din. Jeg tror kanskje at hvis jeg hadde hatt en venn, eller hvis jeg har en venn som jeg ikke kunne stole på, så ville jeg nok sagt ifra til. Men det er ikke alltid like lett å si ifra til en venn, da. Altså, jeg kunne ikke gått sånn her. Herregud, liksom. De er ikke venn med meg, liksom. Fordi at de gjør liksom ikke ting som det. Jeg kunne ikke gått sånn, liksom. Du må jo være litt seriøs når du gjør det. Og i hvert fall, jeg synes det er veldig viktig at man har ekte venner. For det er ikke alle personer som har venner. Så ja, jeg synes det er viktig at man har venner. Så min venneklem går til Charlotte Marie Bortsen på charlotte.no. Og hvis du vil sende en venneklem videre, så kommenterer du vennen din sin blogg eller link, hvis den har det der. Vi snakkes, og vi er tilbake i morgen. I don't wanna be anything other than what I've been trying to be lately. All I have to do is see me when I have peace of mind. I try to look around.